mimo se učituju u gradu kriminala. Ti kažu da sam šampan, neki da sam budala. Svim od ova jaja, ne da tome vam hvala. Vidimo se učituju u gradu kriminala. Više na čaše, pijemo viski. U stranje nemaju mi čiji juni. Svište gledi me su risi, brate, takav je biznis. Svećemo ti ništa, brate, ne volja cvijeti. Više, boj, ja sam rap, ja sam. Ti kad snimim gangsta rap, ja dižem te do neba. Jer to ti treba, jer ja drugo ne znam. Čuo par kleta, neću malo nekje da pevam. Ja kad se malo sve zamisli, se rekao oko. Ma tu majka gusko, jer ti da li je tako da te ne bi iskusko.
Six, eight, and this is 2 versus
Thank you.
Yeah!
I'm gonna go get some food.
güvenli. Ja, mine damer og herrer, dette er til en. Vi prøver oss på litt kommentering her. Tredje set. 2-0 til toppvolley. Og Trebrag Bamir setter inn 1-0. Stefan Irish på set. Veldig bra poeng, server, så ser vi at stillingen er 2-0 toppmål i Norge i både set og poeng. Stefan Ilich med nok en serve. Dessverre. Nå stillingen 2-2 her. Og vi har nok i gang mottak. Ballen er ut. Røstvik på søv. Legger en flaksøv her. Veldig god søv. Bra mottak. Blokk av Fredrag Bamby. Nok en sjanse til førre. Skal vi se, den ballen går ut! Og på 1 til toppvolle Norge. Yeah.
ikke nok en god serve. Skal vi se hva Fredde finner på. Forsvaret Petter Østvik. Dessverre så går den ballen ut. Men det var nesten. Petter Østvik med damer her. Mottak av Martin Ollenstad, Alexander Søren legger, og Martin Ollenstad avslutter den. Nesten, ballen fortsatt i gang. Og den ballen går ut, poeng til toppen i Norge. Det er bra Gambi på søren. Jørgen! Stillingen er 6-6. Petter Østvik rister på hodet. Klart og tydelig ikke fornøyd med det han ser. Flakser, Martin Olimstad, Jakob Telle, Martin Olimstad! Den ballen er god! På mulig, ja. Godt plassert av Martin Olimstad, som nå går for å serve. Slipper billig unna her. Poeng er poeng, det er ikke det vi sier. Nok en serve på Martin Nordenstad. Litt mer press i denne gangen. Skal vi se. Ivar Lola med mottak. Har du sett Stefan Mjolic? Lurer den ballen. Ivar på serv. God serv av Ivar. Skal se hva Førde finner på. Kan. Klopp ut. Poeng til Førde. Heldig med en kanskje, men poenget går i hvert fall til toppvolley. Jakob Telle går på serve. Ja, bra serve det er. Vanskelig for Førde å stabilisere. Alexander Sørum, Jakob Telle, Petter Østvik! Det er bra lære. Petter Østvik.
Fantastisk også, Jakob Pelle, Stefan Ilic, ballen er fortsatt i gang. Liten miss også der, men poeng til toppvolley, nok en gang. Stillingen er 12-8. Jakob Telle og Preda Kampi! Touch! Nei. Nesten. Nesten. Men ikke nærme nok. Dessverre. Så går den ut, men få poenget, før det er med. Heldig med den. Petter Østlund på sør. Nok en god sør av Petter Østlund, veldig god til å sørge. Stefan Lillis med forsvar, Jakob Telle legger, og Ivar Lohan på Petter Østvik på benken, tydelig fornøyd. Protein Pete, som vi gjerne kaller han. Petter Protein Pete Østvik. Protein Pete.
Jørgen Viger og den gråe hvite på benken her. Veldig høy underholdningsverdi, vil jeg si. Nok poeng til oppholdet Norge. Den ballen går ut. Martin Olsen på selv. Ser ut til at vi har ganske god kontroll på den kampen her. Det gjenstår bare å se. Martin Olsen på selv. Forsvar og Predrag Bonir, dobbelslag! Litt tvilsom avgjørelse av Stefan Illich her, å legge til Jakobsen, men... klarer nok å hente oss inn på det poenget, skal vi se. Den ballen går ut, ja. Stemmer det. Ivar Råheim går for serve. Føring på en ball der. Tvitsom avgjørelse. Tydelig misfornøyd med den Martin Onestad, kaptein. Spillet vi ser der, såkalt sjunkt, med Petter Østvik og Jan Kjell. Simon Hjertvik inn på Stefan Illich. Jakob Pelle, Fredrag Bambur. Ikke godt nok der, altså. Får en glass på tilbake, ser det som. Skal se hva vi finner på. Jakob Pelle, Petter Østvik. Poeng. Hvem er damer her? Stemmer det. Stigen er 23-15 til toppvolley i Norge i 30-15. Bra, Lee.
toppen i Norge. Under tvil. Jørgen Vigre, han bekrefter. Det var altså 4 touch. Jeg er syk da. Litt misforståelse her nå, kanskje? Litt kluss i systemet, ser det ut som. Og så skal jeg se at vi skal inn for å serve. Petter Esvik, matchball nå. Service her, vi ser hva vi setter kronen på. Flakser. Ja, nesten da. Det er forsvarsspill her, skal vi se hva som skjer. Blokk ut. Fortsatt matchplan. Vi skal bo i Norge. Ja, veldig spennende matchball her. Seieren går til topp på Norge. Takk, tusen takk til alle som har vært hjemme og følt med. Håper dere har en fin søndagskveld. Thank you.